Da er vi i gang. Hei, og på vegne av Gjenreisningsmuseet så er det en stor glede å kunne ønske velkommen til årets første temporære utstilling med vår aller første digitale streama-åpning. Vi har et spennende program å by på til dere i dag, med introduksjon av utstillingen av kunstner Terje Abestad. Vi har forfatteren Marion Palmer, som vil lese en av sine tekster. Våres ordfører Marianne Sivertsen-Næss vil foreta den offisielle åpningen. Vi vil få se en kort visuell presentasjon av utstillingen. Og med utgangspunkt i utstillingen sin tematikk vil vi til slutt ha en panelsamtale med Ingar Eira, Dagrun M. Sarak-Sara og Astrid Gaup Skanke om deres refleksjoner rundt det. Jeg vil også innledningsvis takke alle som har bidratt til prosjektet og tatt imot Terje og latt han få bli kjent med dem og deres historier. Vi vil også gjerne få takke Norsk Kulturråd, Fritt Ord, Norsk Fotografisk Fond og regionale prosjektmidler for visuell kunst for støtte til produksjon og visning av utstillingen. Utstillingen vi åpner her i dag, den er spesielt utviklet for samarbeidet med Gjenreisningsmuseet. Vi begynte dialogen med Terje høsten 2018, med en invitasjon til å holde en utstilling her basert på tidligere arbeider. Og de arbeidene han hadde gjort da i Øst-Finnmark, med 2. verdenskrig og de materielle tapene, traumene og Finnmarks historie som tema. Terje Abusdal er en visuell historieforteller som hovedsakelig jobber med prosjekter som befinner seg et sted mellom fakta og fiksjon. I 2017 så vant han den prestisjefulle prisen Leica Oscar Barnack Award med hans prosjekt om skogsfinnene, kalt Slash and Burn. Med dette prosjektet så vant han også Nordic Dummy Award i 2017 og var en av finalistene på Luma Rencontre Dummy Book Award i 2017, Unseen Dummy Award og Alex Oates Juror's Pick på Magnum Photography Awards. Prosjektet ble en bokutgivelse med forlaget Kerer Verlag i 2018. Andre boktitler av han er Radius, 500 Meters og Hope Blinds Reason i 2019. Med boka Hope Blinds Reason så vant han i fjor Grafils pris Årets vakreste bok, som er litt av en anerkjennelse. Hans arbeid har nylig også vært utstilt på No Place og Henny Onsdag i Oslo. Men så over til prosjektet vi viser her i dag, da, og fremover. Våren 2020 så kom han hit for å jobbe med vårt arkiv og gjennomføre samtaler og undersøkelser i regionen. Fra de første samtalene vi hadde i 2018 og frem til han sto her i Hammerfest, så endret utgangspunktet seg. Tematikken har i møte med vår historie skiftet fra å være en historie om flukt og krig til en historie om den sjøsamiske tilstedeværelsen eller fravær av tilstedeværelse i Hammerfest og Kvalsund. Gjennom samtaler så har han forsøkt å få svar på hvilken betydning fornorskningen og krigen har hatt for tap av identitet og immateriell tradisjon. Og utforske refleksjoner rundt sjøsamisk identitet og tilstedeværelse i samtida. Han har intervjuet og fotografert mennesker som på ulike måter forsøker å ta tilbake sin sjøsamiske identitet. Et opphav som i mange tilfeller har vært skjult og forsøkt glemt gjennom generasjoner. Hammerfest har jo i tidligere kilder vært omtalt som et gammelt sjøsamisk fiskevær. Men med utviklingen av byen så har den sjøsamiske tilstedeværelsen operert i skyggene. Innlemmelsen av Sørøysund kommune og nå i fjor Kvalsund kommune har endret denne balansen. Så dersom man ser på nye Hammerfest kommune som en helhet, er det ingen tvil om at vi både historisk og i dag er en stor sjøsamisk kommune. Men vi er likevel preget av mye fordommer og motstand mot å anerkjenne denne sjøsamiske identiteten. Det er derfor viktig å kontinuerlig jobbe med å vise utstillinger som gir oss en mulighet til å diskutere vår identitet og tilhørighet til den sjøsamiske kulturen, og hvilke spor vi i dag sitter igjen med. Mange av oss som bor her i byen, vi har en familiehistorie som gjør oss til samisk. Men gjennom fornorskningen har båndet blitt brutt. Vi kjenner til vår samiske identitet, men i mangel på språk og tradisjoner så føler vi oss kanskje litt fremmedgjort. Mange begynner å nøste opp trådene sine. Noen lærer seg språket, andre tar opp dodgy,
og det blir flere kofter etter hvert å se på festdagene. Marion Palmer sin bokutgivelse «Bare kirka sto igjen» regnes som av mange som en av de viktigste kildene for å forstå samfunnet og påvirkningen andre verdenskrig fikk for den sjøsamiske kulturen i regionen. De personlige beretningene og Palmers sammenstilling av dem gir et unikt bilde på krigens konsekvenser for sivilbefolkningen, på godt og vondt. Det arbeidet hun har gjort for å ta vare på historien og språket har en enorm betydning, og har nok ikke blitt anerkjent nok. Utstillingen viser en lydinstallasjon som består av en serie innspillinger av nettopp Marion. Hun har gjennom flere år lagt ned et stort arbeid med å samle inn sjøsamiske ord og uttrykk fra områder rundt Kvalsund. Så fra et arkiv med lapper, skriblet ned hver gang et nytt ord kom inn, så har det bygd seg opp et arkiv på nesten 400 ord, hvis jeg forstår det rett. Så som i andre tidligere prosjekter, så jobber Abusdal også her med arkivmaterialet, som setter sammen med hans egne bilder. I bildearkivet til Gjenreisningsmuseet, så fant han frem til en serie av Widerøe sine flyfoto, tatt på 1960-tallet, som viser bebyggelsen i Hammerfest etter gjenreisningen er ferdigstilt, eller mens den er i utvikling. Gjenoppbyggingen av Finnmark etter 2. verdenskrig, representert ved den særegne gjenreisningsarkitekturen, har av mange blitt omtalt som sluttføringen av fornorskningspolitikken, ført mot samene og kvenene i nærmere et århundre. Med idealsamfunnet og gjenreisningsarkitekturens demokratiske prosjekt, så økte levestandarden, og folk fikk moderne hus, men kulturen den endret seg. Og man har gjennom historien globalt sett flere eksempler på hvordan arkitektur kan brukes bevisst for å endre en kultur. Professor Ivar Bjørklund skriver i sitt etterord til Bare kirka sto igjen. Kvalsund gikk inn i krigen som en fattig samisk utkant med kvenske og norske innslag, uten veiforbindelse og strøm eller andre samfunnsgoder. 10 år senere så møter vi et pulserende samfunn, hvor det samiske en forgangen tid, og hvor engelske kvekere, sørnorske lærere og snekkere, tyske soningsarbeidere, og ikke minst et norsk gjenreisningsbyråkrati, har skapt en helt ny virkelighet, både materielt og mentalt. Gjenreisningsbyråkratiet var en fortettet utgave av det offentlige etterkrigs-Norge. Hele dette apparatet var fullstendig tuftet på norske kulturelle premisser. Det finnes ikke et eneste eksempel på at noen av tiltakene bygde på at de kulturelle og etniske mangfoldet i landsdelen skulle tas hensyn til. Slik ble tysk okkupasjon, evakuering og gjenreisning hendelser som i løpet av få år gjorde det norske nasjonale fellesskap til en dominerende realitet for folk flest. I den fremtiden som nå lå forut, var det liten plass for en samisk fortid. Og dessuten var det svært lite igjen av folks omgivelser som kunne minne om denne tiden. Fremtiden var norsk. En setning som har satt seg hos meg personlig, og som jeg stadig kommer tilbake til i mitt arbeid her på museet, kommer fra en opplesning med nettopp Marion. Hun fortalte om at hun stadig møtte på uttrykket i den samiske tida før krigen, i sine samtaler med eldre mennesker i Kvalsund. I den samiske tida, som steinalderen, jernalderen og vikingetida, var det en fjern tid, en tidsepoke allerede så forbigått, at man kunne sette den i en boks. Som det var en gang. Gjennom ordene så skapte man en avstand. Men hva betyr dette egentlig? Hva kan man lese ut fra denne erfaringen av tid som kulturell endring? For meg gir akkurat denne satsen en inngang til å bedre forstå de ringvirkningene krigen med alle dens følger fikk for ivaretakelsen og avstand til et synlig samisk samfunn. Jeg har selv en bestefar fra Kvalsund, med familie oppført som samisk i folketellinga. Jeg visste ikke at han kunne samisk før nettopp Marion fortalte meg det, etter hans død. Han ble født i den samiske tida han, før krigen, men fremtiden var norsk. Familiens fortid blir med noe man selv må jakte på svar på. Den er lukket og åpen på en gang. Det var en gang. På samme måte som de menneskene Terje har intervjuet, har også jeg gått noen runder med meg selv.
jo mer jeg tør å trekke i disse trådene og ta tilbake stoltheten for familiens sjøsamiske opprinnelse. Er det verdt det? Kan jeg kalle meg samisk som ikke kan språket? Er det noe jeg har vokst opp her? Lært seg om respekt og bruk av naturen? Er det nok å vite hvor man kommer fra? Fotografiene som er valgt ut i denne utstillingen, de er åpne, tvetydige i noen tilfeller, og de gir ingen umiddelbare svar. Derimot så er de, sammen med konteksten, ment til å gi rom for refleksjon omkring identitet og tilhørighet. Bildene konfronterer deg ikke, eller kaller på deg. Du må selv gå i møte med dem og inn i motivet. Theia han romantiserer ikke, eller drar frem de tradisjonelle symbolene vi kjenner igjen som utpreget samisk. Gjennom subtile referanser så overlater han tolkninger til oss som ser dem. Så et forlatt hvalbein i fjærekanten kan også assosieres med tidligere tiders hvalfangst og utvinning av hvalolje til handel. En campingvogn stropper fest, vitner om naturkreftene vi forholder oss til og tilpasser oss til. Motivene kan fremstå som hverdagslige, og i mangel på et bedre ord, nærmest lavmælt. Men gjennom å se nærmere, og gjennom historiens kontekstualisering, så trer betydningen av tolkningsmuligheter frem. Jeg ser fortellinger om vår evne til å finne kreative løsninger på problemer med det vi har. Fortelling om naturkreftene som former levekår og livsholdning. Jeg ser fortelling om traumatiske opplevelser i krig og fornorskning. Jeg ser fortellinger om hvem vi har vært, og hvordan vi enda er det. Dette er årets første utstilling her på Gjenreisningsmuseet, og selv om det er spesielle tider, så kan vi presentere et sterkt utstillingsprogram i år. Vi er jo så heldige at vi er en plass du kan oppsøke for kulturelle inntrykk og en liten pustepause i hverdagen, og likevel overholde alle smitteråd. Denne utstillingen vil være tilgjengelig for publikum frem til over påske. I slutten av mai så inviterer vi til en utstilling med kunstneren Karin Aurora og Lindell. Til høsten så er det Are Havde som tar over huset før vi avslutter året med en retrospektiv utstilling med Synnøve Persen. Vi håper å se dere flere ganger, og at vårt tilbud kan gi glede og opplevelser. Jeg vil nå gi ordet videre til Terje selv, og gi deg en gave fra museet. Vi har to bøker til deg. Herregud hvor her ser ut om brakketida i Hammerfest. Fantastisk utgivelse basert på brev. Og i Partisanens fotspor, for nå har du jo forfølt krigen og det sjøsamiske, så kanskje det kan være en ny tråd som gjør at du kommer tilbake til Finnmark. Tusen takk. Vær så god. Jeg skal ikke si så mye, veldig kort. Tusen takk for en veldig fin introduksjon. Det var, så jeg vil egentlig bare si tusen takk for at jeg fikk komme hit og ha utstilling her. Et glimrende samarbeid med Maria. Og jeg vil takke alle dere som jeg har fått lov til å møte og prate med mens jeg har vært her og tatt bilder. Det har satt spor, og ja, jeg vil bare si tusen takk for det. Så, det var egentlig det jeg ville si. Det var ikke så mye mer å si. Da skal Marion lese, så vil du komme opp her, Marion. Ja, han Terje, han har vært noen gang i Kvalsund, så han har skjønt det at du, Mario, du er best med manus. Så derfor så har jeg med meg et manus i dag som han har ønsket at jeg skal lese ifra. Kan jeg få spørre dere? Dere som kan lese skyene og månen og sjø og vind. Kan dere hjelpe meg? Kan dere hjelpe meg å ta ut Mea?
Nå når jeg skal trekke opp noen syltynne tråder som både er og er borte i oss, og i jorda, og i fjellene og havet, under Stella Polaris. Selveste himmelnagelen som til nå har holdt himmelen oppe over Same-Ednam og Finnmarkens amt. Finnmarkia, Finnmarko, Finnmark. Hvem kom hit først? Var det rein eller torsk eller myggen, mon tru? Som tiltrakk seg skridfinna og skrælinga som bodde i underjordiske huset og trodde på guder og gann. Her, i ingenmannsland. Og hva skal jeg betale? Med hva? Sa Lavra i Ganvik til kongens fut som lengta sørover, stakkar, før vinteren kom med sne og med is og med storm. Og Lavra, han var ikke verre. Han betalte sin skatt til futen med unnavind her i motvindens land. Ved Oceanus Septentrionalis, Storhavet, Ahpi og Mare, eller Domshav, som Østhavet en gang ble kalt, etter det norrøne navnet for is, har det blitt meg fortalt. Eller var det selveste domen i Vardøhus amt, der heksen dansa med djevelen, som en gang ga det sitt navn? Skal tru hva de het, de namnløse Domshavet tok i sin favn, lenge før William Barents forliste, og ga det sitt navn. Ja, hvem var det som i det papirløse samfunnet lenge før Kristi tid lå på sine knær i all slags vær og høgde inn det de så og trodde på i berg og i stein, og som bare noen få tusen år etter enda festa håpene sine til pilspisser av stein og linongla av bein og ofra reinkalv og lam til oksaka, før de ble så fortvilt at de sendte Martin Finnkonge over grensa ved Lyngstuva i Troms og sørover til Norge for å klage sin nød til kongen over røverraid og futa som kom hit fra alle kanter. Den gang var Finnmarksloven så enkel som så. Det er forbudt å fara til Finnmark og spyrja spå. Jeg hadde ikke tenkt å gå så langt tilbake, men jeg sier ikke mer. Jeg tror dere vet, og dere som ikke vet, får spørre dem som vet hvordan Finnmark så ut før krigen og freden brøt ut. Bortsett fra kirken, noen hus og noen gamme, er det som er bygd på Finnmarks jord mindre enn 70-80 år gammelt. Ikke glem det. Jeg sier bare det. Nå vil jeg se her. Jeg fikk bare så lyst akkurat nå til å sende en tanke til han og hun som enda kan lese skyene og månen og sjø og vind, og kjenne det her landskapet og havet ut og inn. De takka sin Gud den gangen de satt på sin egen stein i sin egen fjord og igjen kunne tenke en tanke med sin egne ord. Ja, det var mye hysj-hysj i spenninga mellom øst og vest at med middagsbordene ei stund. Hver dag med linefangster fra 50 til 200 kilo på stampen, med muligheter for moderat til god sikt, og sne som gikk over til sludd. Og fare for alt,
Fra spredte regnbyger til storm med orkan i kastene. På Hjelmsøybanken, Nordkappbanken, Nordbanken, Kildinbanken og den evinnelige tåka som bestandig kom sigende fra ishavet og inn. Havet er banken, sa gamlingene. Lykkelig uvitende om omsettelige kvoter og bankfunksjoner og bankfusjoner, fikk vi ungene som da vokste opp her til nød lov til å flire litt under svake noteringer fra Oslo Børs. Der kreditkassen skvulpa opp og ned det ene halve prosentpoenget etter det andre, mens våres bank hadde bølgehøyder fra 2 til 14 meter. Og praten på kaia svingte i årevis hit og dit i takt med de kvasse knivene til kvinnfolkene på fileten, som i det ene øyeblikket sprengte akkorden, og i neste var permittert. Men Mea, hun er der, for den som vil se. I fjellene, under Stella Polaris, Alminavli, selveste himmelnagelen som til nå har holdt himmelen oppe over Sanmeednan, Finnmarkens amt. Finnmarkia, Finnmarko, Finnmark. Allogito. Som ordfører så får jeg ofte spørsmålet etter at vi ble en ny sammenslått kommune. Hva betyr det sjøsamiske i våres storkommune? Det kommer vel an på hvem du spør, og kanskje hvor i kommunen du spør. Men jeg tror det sjøsamiske betyr mer og mer for fler, nå enn før. I byen har det sjøsamiske tatt lite plass. Til tross for byens røtter. Og fraværet av det sjøsamiske i vår kultur er et sterkt symbol på hva fornorskninga har betydd. Heldigvis er det en endring der fordommer og manglende interesse blir erstattet av en større søken etter kunnskap og forståelse av hva det sjøsamiske er for oss. Hammerfest var et gammelt sjøsamisk fiskevær. Men etter hvert som byen vokste frem, var det en annen kultur som overtok og ble dominerende. Det ble en handelsby med internasjonale kontakter, og den tradisjonelle sjøsamiske delen av våres liv fikk mindre og mindre plass. Fornorskninga utraderte nærmest det sjøsamiske språket og kulturen helt. Og vi som vokste opp her, dem før meg, og jeg var opptatt av å ta avstand fra det sjøsamiske. Nå vet vi bedre. Mange av oss har gjennom våres familie oppdaget at vi er samiske, og vi er blitt opptatt av våres identitet. Og vi er flere som føler stolthet over det. Jeg står i samemanntallet. Men jeg kan lite om min families samiske historie. Sånn tror jeg det er for mange. For hva betyr det egentlig å være sjøsamisk? Jeg kan jo ikke snakke samisk. Jeg har ingen kofta jeg er vant til å bruke, og som kjennes som i. Har jeg noen rett til en samisk identitet? Jeg er i hvert fall ikke en som jeg kjenner til, og som jeg vokste opp med. Jeg har aldri kalt meg samisk. Samtidig har jo mange av oss en nær historie, der det kanskje viser seg at bestemor kan samisk, eller at bestefar har ei kofta hengende lengst inne i klesskapet. Og i våre søken etter å bli kjent med vår sjøsamiske kultur, der vi ofte føler oss fremmed og samtidig hjemme, er kunsten en enestående måte å få kontakt med historien og det vi ønsker å kjenne. Gjennom kunsten
kan vi få kontakt med alt det som ikke er skrevet ned av våres sjøsamiske historie. Slik kan vi bevege oss mot å finne vår sjøsamiske identitet, og hva den betyr for hver enkelt av oss og for samfunnet. Uten fordommer og skam. Mange av oss er ikke enten eller. Vi er både og, norsk og samisk. Så vil jeg jo si at museet her har jo en viktig rolle, både nå, spesielt nå kanskje, under korona. For det er jo som Maria sier, her er det god plass. Her kan man gå trygt og godt. Man kan få påfyll på det som er, gir mening og skape tilhørighet. Og jeg er veldig glad for at dere har satt det søkelyset som dere skal gjøre i dette året, på det sjøsamiske. Og jeg vet at det skal være flere forestillinger som du, eller utstillinger som du fortalte om. Og jeg oppfordrer jo alle til å dra innom og besøke. For her er det trygt, og her er det godt å være. Og med det så har jeg lyst til å si at det er en stor glede for meg å få lov til å åpne denne utstillingen. The Darkness and Deep med Terje Abusdal. Kled en herve for å åpne. Ja, hei og velkommen til denne panelsamtalen. Vi skal ta opp tråden som er i tematikken i denne utstillingen. Med tanke på sjøsamisk identitet og tilstedeværelse. Jeg heter Evelyn Jonsen, jeg jobber her på Gjenreisningsmuseet. Og med meg har jeg Astrid Gaup Skanke, Dagrun Sara. Og Ivar Eira. Ingar Eira, unnskyld. Og Astrid, du bor i Hammerfest, er politiker og sitter i hovedutvalget for oppvekst og kultur. Og du jobber på utlegg. Du er jo en synlig, du er synlig i lokalsamfunnet som kulturbærer av samisk identitet.
Og Daggrunn, du bor i Alta. Nestleder i foreningen Gula. Som betyr hør på norsk. Og du sa til meg tidligere i dag at det var et til. Ja, hør eller våkne. Hør eller våkne. Mm. Ja. Som er en samisk kulturforening som har til formål å ivareta samisk kultur. Med hovedfokus på det sjøsamiske. Ja. Og Ingar, Eira, du bor i Kokelv. Ja. Og politiker og vært sametingsrepresentant. Ja, det er jeg også. Det er jeg også. Sitter også i hovedutvalg for oppvekst og kultur. Og i 2014 så fikk du Kvalsund sin kulturpris for 30 års kamp for det samiske språk. Ja da. Det er jo imponerende. Jeg har lyst til å snakke litt med dere i dag om den samiske identiteten og hva det betyr for dere. Så det er egentlig det jeg har lyst til å åpne med. Så, Astrid, hva betyr den samiske identiteten for deg? For meg så er den samiske identiteten noe som kommer veldig naturlig inn i det hele. Det var på en måte aldri sånn, når jeg vokste opp så kalte vi ikke oss for samisk. Men det var heller ikke for meg en stor konflikt når vi tok til oss det samiske. Jeg føler jo at den oppveksten vi hadde med den nærheten til naturen, med hvor tidlig vi fikk kniven i hånda, og hvor tidlig jeg fikk kjøre båten alene på havet og alt det, det knytter seg jo tilbake til det at vi stammer fra øyfolket. Og selv om hoppas i slekta opprinnelig kommer fra Kautokeino, så bodde de ute på Sørøya. Og hva er folk? For meg så betyr vel det sjøsamiske, eller det samiske, nærhet til min egen familiehistorie, og til hvem jeg er, og til hvor jeg kommer fra, både geografisk og kulturelt. Deler dere tankene til Astrid? Ja, absolutt. Jeg er jo fra Rypefjord, opprinnelig. Og jeg er jo i likhet med Astrid da vokst opp uten å vite at vi hadde samisk bakgrunn da. Og det å ta tilbake det samiske, eller når man begynte å rote med det her samiske igjen, så hvordan vi betegnet det som da, det var kanskje mye mer konfliktfylt enn det som du har opplevd. Både i forhold til familie og slekt, men også i forhold til meg selv. Det var ikke noe markert skille, men det fikk veldig stor betydning. Det å klare å betegne seg selv som samisk etter hvert. Men det tok lang tid å mode. Men det har blitt den grunnleggende del ut av meg og mitt liv. Da. Det har det. Kunnskapen om hvor jeg kommer fra, og hva som er mitt folk, og også hva mine forfedre har gått igjennom. Og, ja, det er en stor del av livet mitt i dag. Og Ingar, du er jo fra Kokelv, og ja. Det er jo sånn at det med å være same, så for meg er det jo egentlig at da er man seg selv. Da er man ikke noe som andre forteller at du skal være. Og jeg hører jo hva som blir sagt her omkring det med å oppdage at man er same. For mitt vedkommende, så jeg har alltid vært same. Aldri vært noe annet. Men jeg hadde jo en hverdag hvor vi forstod det at vi skulle jo ikke være same. Det var jo liksom en... Ja, man måtte på en måte skjule at man var same. Det var jo ikke en kamp for å få lov å være same. Men det var en kamp for å prøve å skjule at man var same. Og så ble det jo en intern kamp, fordi at ingen vil jo egentlig skjule hva man er. Men det var liksom, vi ble liksom opplært til at vi skulle ikke vise at vi var same. Og det er klart at det var en, ja, det kunne være en veldig sånn ond og sår hverdag. Fordi at man visste jo at man på en måte fornekte seg selv. Og det er jo ikke noen som egentlig vil fornekte seg selv. Men for meg har det jo vært sånn at om jeg aldri så mye har forsøkt å skjule at jeg er same, så
så har jeg et etternavn som forteller at jeg har prøvd deg ikke. Vi vet noe hva du er. Så det har jo kanskje berget meg og min samiske identitet. Og jeg er jo veldig glad for at faren min ikke tok i bruk Nilsen etternavnet, men beholdt Eira-navnet. Har det her endret seg på noe tidspunkt, det med den fornektelsen, eller den at man ikke skal vise det? Ja, det er klart at sånn som fra 50-tallet da, når jeg var guttunge, 60-tallet, og til i dag, så er det jo en veldig stor endring. I dag opplever jeg at veldig mange som søker etter sin samiske identitet og ønsker å fremstå som samisk. Og så er det jo vanskelig fordi at språket er jo blitt borte for de fleste. Og så får du den her kampen at når ikke du kan samisk, så ja, er du nå ordentlig same da? Men jeg vil jo si det at det er jo ikke vi selv som har kastet bort språk. Det er jo noen som har satt i gang et system for å ta ifra språk. Så det må ikke være til hinder for den enkelte å fremstå som samisk, for det om man ikke kan språk. Det man ikke kan, det kan man lære. Når man går på skole så lærer man alt man ikke kan fra før. Og man kan også lære samisk språk. Mm. Jeg merker jo selv når jeg blir spurt, ja, har du samisk bakgrunn? Så sier jeg meg en gang, ja, da bestefaren min snakker samisk. Så jeg går jo meg en gang på det med språket. Ja. Men hvordan er det, oppleves det som at man ikke er ordentlig samisk hvis man ikke kan språket, eller er det? Jeg tror det å ikke kunne språket er en hindring i å komme nært kulturen, for det er mange samiske uttrykk som ikke finnes på norsk, for eksempel i Dorji, så er det en del, sant, det er vanskeligere å komme inn på hvordan du skal sy, hva du skal gjøre rett når du ikke kan språket. Det tror jeg. Og måten man forholder seg til sesonger, for eksempel. Det er mye der som man kanskje mister når man, for, altså språket er en kjempestor tradisjonsbærer. Og selv om jeg ikke har, jeg har veldig lite negativt knyttet til det med å være samisk, og på å si, jeg tror for hver generasjon så blir det lettere. Og min generasjon hadde jo litt sånn små, sånn at de sa sånn finn og sånne her ting på en stygg måte. Det har jo ikke de som vokser opp nå, i mine, som jeg får med meg i hvert fall. Men det eneste såret jeg har er jo den mangel på språket. Ikke sant? Det at den ikke er tilgjengelig. Vi spurte jo om å få lære når jeg gikk på skole. Det fikk vi ikke. Så det er litt hva man har fått av muligheter. Og det er jo sånn at det er langt tilbake i familien at de ikke har hatt språket. Jeg tenker jo også at språket er viktig og grunnleggende, men det er jo som han Ingar sier, at det er jo noe som er tatt ifra oss. Mm. Så jeg tenker ikke at det er det som definerer om du er same eller ikke, så langt derifra. Og her i de her områdene, hvis du skulle tenkt det, så hadde vi jo ingen nesten vært same. Mm. Så det er... For meg ikke det er altså det er ikke en avgjørende del på min samiskhet heller, hvorvidt jeg snakker språk eller ikke. Nå kan jeg jo en del, men jeg ser ikke på min familie og mine søskene som mindre samisk, fordi ikke de kan språket. Men jeg har vært heldig også å få muligheter til å lære det. Hadde en lettere tilgang til språket enn mange har i disse områdene i dag. Så, det er ikke det som definerer det samiske for meg. Mm. Er det lettere å på en måte bli akseptert inn i et samisk fellesskap på en måte, hvis man kan samisk? Eller er det vi på en måte her nå er litt enige om at det ikke skal noe å si? Er det gjengs for alle, eller er det holdninger om at det er noen som ikke... Jeg tenker vel kanskje at det har litt med hva samisk fellesskap du søker også. Selvfølgelig hvis du er på innlandet og du er i et bryllup eller noe sånt, og du er i sosiale settinger der, så er språket veldig viktig for, ikke nødvendigvis for at folk skal se på deg som samisk, men for at du selv klarer å samhandle også med folk. Jeg ser jo selv stor forskjell fra at jeg ikke kunne et ord samisk, til
nå når jeg kan fungere på, ja, i samisk språklige samfunn. Men hvis du for eksempel går på dodgy-kurs eller sånne her ting, så er det ikke, så er det ikke det avgjørende. Da er det jo kanskje heller en inngangsport å lære noen nye ord med de her begrepene som du ikke har på, ikke har på norsk. Så det er veldig flott de muligheter man får til å lære det. Ja, det er det samtidig. Som er så fint med den kompetansesentren og sånt, og Google og de andre som har, håper å si at det er tilgjengelig situasjoner der man kan bruke språket. Jeg synes også det med kaffepraten, og ikke kunne delta i den, liksom at når du setter deg ned ved et bord som alle andre omstiller sitt språk til deg, det er litt kjipt. Men jeg tror de som prøver å definere deg bort fra det samiske, fordi du ikke kan språket, er ofte de som prøver å definere bort det samiske i det hele tatt fra samfunnet. For jeg føler at de som, det er jo enkelte krefter som ikke alltid er like glad for det samiske, og de prøver ofte å definere, ja, men du er ikke samisk hvis du ikke kan språket. Og det skal de ikke få lov til. Det tror jeg. Ja. Det er så viktig. Ja. Men Kati, eller hvordan, for du sa at du har tatt det tilbake. Kati, skjedde det her, eller har det vært en sånn gradvis prosess, eller har det, var det noe som du bare plutselig fant ut at nå er det på tide? Vi har vel lenge kjent i familiehistorien, sånn at den har logget der, og så har det handlet litt om mot det til å ta det til seg, men det er jo hovedsakelig er jeg så heldig at jeg har en mor som er sterk kulturbærer og som bestemte seg for at nei, men hun skal ha navnet tilbake, hun skal lære seg, hun skal finne slekta igjen. Så altså, nå er vi jo på slekttreff med Gaup og med Sara, og har fått en veldig utvidet familie. Heldigvis. Men det skjedde nok for hun i veldig godt voksen alder, og for meg i voksen alder, håper siden jeg ble 18 og så videre. Men samtidig, når man da ser tilbake på sin egen, hvordan man har hatt det som person i oppvekst og sånt, så har vi jo hatt mye samisk, som vi kanskje ikke kalte for samisk. Så er det jo det her med det språket, altså vi som bor ut med kysten, vi bor jo egentlig som språkblandingsområde. Og med familieetableringer, kanskje snakker den ene forelderen samisk, men den andre snakker ikke samisk. Og særlig hvis mor ikke snakker samisk, for det er noe som heter morsmål. Og da blir det sånn at ungene, de lærer først det språket mora prater. Og hvis ikke farsforeldrene er bevisst, så blir det gjerne sånn at det er det norske språket som vinner. Og så man kan si at det her er fornorskningsprosessen. Den har virket på mange måter. Og den har skapt en forståelse blant folk som er negativ til det samiske, og på den måten så har språket blitt borte. Og så får du det her med altså, hvordan det offentlige har opptrådt. Sånn som kommunene, kommunepolitikerne. Kommunepolitikerne, de var utsatt for det samme prosessen, fornorskning, og lærte av øvrigheten, dem som var øverst, oppe, at det skulle fornorskes. Og gjennom kommunal forvaltning faktisk bidro ubevisst til at det ble en fornorskning. Og jeg har jo fått lov å være med i kommunepolitikken en stund. Og også vært med i denne prosessen med å slå sammen de her to kommunene, Kvalsund og Hammerfest. Hvor samisk innslag og samiske har vært ja, det har vært veldig vesentlig for kommunepolitikerne å ha en formening om hvordan altså, det samiske, er det verdt å ta vare på? Og jeg opplever en veldig positivitet til å ta vare på det samiske. Og derfor så vil jeg jo si det at dagens kommunepolitikere i Hammerfest bør jo egentlig kjenne et veldig visst ansvar for å bidra til at man får til å ta tilbake det samiske språket. At politikerne er bevisst på å forsøke å få til prosesser
som gjør at det er mulig for den enkelte å lære samisk. Blant annet det her med å ha aktiv samisk språkundervisning i skolen. Og jeg tror at skoleverket er en veldig riktig, viktig og riktig vei å gå. At man allerede i barnehagestadiet får innføring i det her med betydning av samisk språk og muligheter til å begynne å lære. Så jeg har jo stor tro på Hammerfest kommunes politikere og politiske vilje i fremtiden. Og jeg kan jo si det at med ordføreren til stede, så kan jeg jo si at det forventer jeg faktisk. At man tar til ordet for. Mm. Ja. Hvorfor er det viktig for Hammerfest å ha den samiske tilstedeværelsen og identiteten som... Ja, hvis jeg får lov å fortsette, så er det jo sagt tidligere i dag at Hammerfest by har jo historisk sett en... Det var jo sjøsamisk bosetning. Og vi har jo hørt ordføreren også sa det her med den endringen som skjedde. Altså, og med de her tre kommunene, det gamle Sørøysund og det gamle Kvalsund, sammen med Hammerfest kommune, vil jo jeg påstå, utgjør jo en samisk bastion ut med kysten. Og det er jo en bastion som etter min oppfatning er verdt å ta vare på. Og ja, jeg vil jo se det andre kommuner ut med kysten som egentlig kan ta ifra oss det. Det tror jeg ikke skjer. Ja. Hvordan er det i Alta, Dahlen? I Alta har jo, altså det samiske har jo vært på dagsorden nok så mye lenger enn her. Så du har, altså du er noen år før Hammerfest i tid. Men når jeg hører, sånn som når jeg hører ordføreren, det hun sier, altså, så tror jeg jo at her i Hammerfest så vil kommunen være mye sterkere inne. Og det tror jeg er viktig, at den offentlige tar tak i og er med og løfter det her. For du kan ikke basere deg på privatpersoner, på ildsjæler, og du må ha den forvaltningen, du må ha det i ryggen. Du vil komme mye sterkere ut av det da, og vil kunne gjøre så mye mer. Så jeg tror at løftet her vil gå, fordi kommunen høres ut som de er mer inne i det, så tror jeg det vil gå lettere. Jeg tror du vil unngå mange av de her kampene som du har sett inn i Alta også, hvor det her startet i en annen tid. Og så tror jeg også at her vil du klare å bygge det sjøsamiske mye sterkere. For det har ikke vært så sterkt fremme i Alta. Det har liksom vært en sånn... i det samiske så har det vært en parentes. Har blitt sterkere det, altså du har blitt mer fokus på det, men også noe som folk har måttet slåss frem i de samiske samfunnene. Da. Fordi altså det innlandet har vært så sterk, det har vært så mye folk som kom flyttende fra innlandet, og som var med å starte sameforeninger. Så her tror jeg at altså det er en helt annen mulighet å la den sjøsamiske identiteten få lov å... Ja, det er hjertet for slå. Det tror jeg. Mm. Hvordan reagerer folk her i Hammerfest når de går med kopta? Hva tror du? Ja, her stort sett alle. Nei, jeg har ikke fått noen negative kommentarer. Jeg går jo ganske ofte. For mange positive kommentarer, og det skulle jo bare mangle, det er at de er så penlagt igjen, de er så vakker. Og så liker ungdommene det spesielt godt. Veldig mange unge som i dag tar til seg kofte, liksom, som har det til konfirmasjon i stedet for bunad, og som bruker det. De synes det er utrolig artig å se at voksne også bruker det i sånn en hverdagslig kontekst. Så jeg bruker jo alltid å passe på at når det er Gakti Baby, for eksempel nasjonale koftedagen, så bruker vi det. Så det er stort sett veldig mye positive kommentarer. Jeg tror den eneste gangen jeg har fått rare blikk, det var under 17. mai i Tromsø. Og jeg vet ikke om det er, hva grunnen til det var. Mens her i Hammerfest så føler jeg at vi blir jo flere og flere på 17. mai som har på oss liksom finstasen av denne typen. Så det er bra.
Altså, det handler jo liksom ikke om... Det handler jo ikke om at vi skal bli noe, det handler jo om at vi er noe allerede. Mm. Altså, å anerkjenne det og få det frem i lyset. Ja. At vi skal få lov til å ta det frem i lyset. Mm. Mm. Kanskje det betyr at det er en ny tid? For holdningen begynner å snur? Det er helt annerledes blant de unge. Mm. Helt annerledes. Det er ikke den skammen. De har ikke den skammen. De har savnen og lysten og gleden for å ta ihop sin vei. Det er viktig, og vi må passe på det. For eksempel så har jo Ungdomsrådet jobbet mye for at de skal få frem det samiske, og samisk språkundervisning har vært viktig for dem. Jeg har snakket med ungdommer som har sagt at for eksempel veldig svårt at når bestemor har fått demens og har gått tilbake til barnespråket, så har ikke de kunnet sagt ha det. Fordi hun kunne bare samisk, og de kunne bare norsk. Mm. Ja, så det er noe med å gi dem verktøy. Mm. Det må vi kunne gjøre. Mm. Ja, ja. Jeg tenkte på en ting i forhold til det og damen. Det her med altså, situasjonen i Alta, sånn som jeg kjenner Alta, så er det jo, som Dagen sa, folk fra innlandet, Masi og Kautokeino, som har bosatt seg i Alta og brukt ressurser på å vise det samiske og være samisk. Og på den måten også selvfølgelig trekt med seg en del av folk i Alta. Mens her er det noe som er kommet innanifra. Her er det, altså det, du kan godt si at her er det noe som man selv har oppdaget og vil frem. Det er ingen som har liksom kommet og sagt til oss at sånn skal dere være. Nei, det er noe, vi har selv oppdaget at vi vil faktisk være det vi er. Og derfor tror jeg at det, her, det som skjer i Hammerfest kommune i dag, Det står seg, og det tror jeg er bra. Jeg tenker sånn i alt også at det er en kjempe ressurs selvfølgelig, at det er så mye folk fra innlandet som har språket intakt. Det er en kjempe stor ressurs i forhold til samisk lærere. Men bakdelen er jo at det sjøsamiske har fått lov å være temmelig usynlig. Selv om jeg nok tror at i Alta kommer det, eller vet at i Alta kommer det også innanes fra det sjøsamiske, ja, som kommer, men du har ikke fått plass til å være samer. Du har ikke fått plassen til å være dem som løfter det her. Men du blir kanskje belært, eller du må lære det hos andre, og da vet du, er det ditt eget du lærer da? Men der er også det sjøsamiske blitt mye sterkere, har blitt mer synlig. Men her kan du starte fra scratch med det sjøsamiske. Mm. Og det er... Jeg synes personlig at det er en drømmesituasjon. Ja, fordi at det er sånn at sjøsamisk kultur og levemåte er mer usynlig enn for eksempel reindrifts samisk kultur. Det er selvfølgelig mer usynlig fordi fornorskning har vært så sterk her nede. Fordi vi ikke har sett på oss selv som samer. Eller ikke alle selvfølgelig, men flesteparten har ikke visst heller at vi har hatt samiske røtter. Så selvfølgelig er det mye mer usynlig. Mm. Men jeg tror også, det som Astrid sa i sted med at ungdommene omfavner det, jeg tror også at de har ikke trengt å stå i det her brytningsleddet mellom dem som ville skjule og som absolutt ikke ville vedkjenne seg det, og dem som ønsket å hente det tilbake igjen. Og så tror jeg jo at tida nå, eller jeg vet jo at tida er helt noe annet nå, og tida er veldig moden for det. Så det kommer til å eksplodere, i alle fall jeg er helt sikker på. Ja, vi ser jo litt det samme med folk som tar kontakt med museet i forhold til gjenreisninger og krigen og evakueringer. Og der er det jo også de nye generasjonene, eller de som kanskje ikke var med på det, eller ikke var barn av, men enda en generasjon som nå leter litt tilbake til informasjon, og som har en liten avstand til det som har skjedd. Så det er kanskje litt det samme at det, man må liksom gå noen generasjoner før det løsner. Jeg tror også at de
sånn som jeg ser min mor da, og den generasjonen, jeg tror også at de ser at det ikke er så farlig. Mm. At det er ikke noe skummelt. For jeg tror at mye av motstand hos dem også satt i frykten i hva vil du oppleve når du begynner å grave opp i det her igjen. Mm. Vil du oppleve det samme som vi har opplevd? Vi har opplevd den stigmatiseringen og den... Mm. Men jeg tror nå, altså når de ser at det her det er ikke farlig mer, så vil det også gjøre det lettere for ungdommene å ta det tilbake igjen. Ja. Men jeg tror også at man sier at den sjøsamiske kulturen har blitt borte. Jeg tror også at det er jo de samme folkene som er her. Mm. Det er de samme folkene som etterkommer av de folkene som var her og vi bodde i områder som var samiske områder. Så jeg tror ikke man kan si at kulturen har blitt helt borte, men den er omdefinert i norsk kultur. Helt enig. Vi tenker ikke at det her er, altså vi bor midt i et samisk område, og kulturen her har sine røtter, selvfølgelig også i det samiske. Men det å se, finne frem til de, ja, se det igjen. Mm, det er som om Ingar sier at du trenger ikke å, altså du er bare samen, ja. Det er bare sånn det er. Ja. Mm. Mm. Jeg kan jo si noe for å si litt i tillegg til det Dagrun sier om det her med kulturen. Kulturen er jo ikke blitt borte. Vi hadde en sak i gamle Kvalsund kommune hvor vi planla et boligfest. Og så var det kommet en sånn innsigelse fra Sametinget om at boligfestet måtte planlegge en samisk lekeplass. Ja, så var det diskusjon om da. Hva slags innhold? Hva er samisk lekeplass? Hva slags innhold skulle det ha? Ja, så var det en som sa det at ja, da må vi jo kjøpe en lavvo, og så må vi ordne litt reinhorn, og hvor man kan kaste lasso. Jeg spurte, ja, hvor er det vi skal anlegge den boligfesten? Er ikke det her i Kvalsund? Altså, da fremstiller vi jo ikke den sjøsamiske kulturen. Altså, hva er kultur? Det er jo levesett. Altså, vi skal lage en samisk lekeplass som viser frem det samiske levesett. Vårets levesett. Og hva er det som har vært vesentlig for oss? Jo, det er jo sjøen. Tilgang til sjøen og folk har livnært seg av det som havet ga. Og gjerne i kombinasjon med et småbruk. Men selvfølgelig, sånn som for Kvalsund, som var en bygd hvor samkvemmet mellom fløttsamene og de fastboende samene var sentral, så kan jo den lekeplassen også ha innslag som synliggjør liksom det her verteskap, altså den type naboskap. Sånn at da vi var unge, så lekte vi jo i lag med fløttsame gutter. Og det var jo helt naturlig. Sånn at vi må ikke gå rundt og tro at å vise frem det samiske, det er bare det vi har blitt lært opp av historieboka og geografiboka. Men det er jo mange som mener at kulturmarkører og symboler eller er viktig for å synliggjøre og for å ha tilstedeværelse. Bare tenk på for eksempel på slutten av 2. verdenskrig og nedbrenninger og gjenreisninger som bygde opp igjen en ganske lik arkitektonisk bygd. Hvordan det har påvirket den samiske tilstedeværelsen i forhold til at leirbrukshusene og kulturmarkørene forsvant. Men vi må jo kunne hente symbolene fra oss selv og ikke importere dem. Godt sagt. Mm. Men jeg tror også med nedbrenning også at det gjorde mulig, altså det gjorde mulig å skjule det. Det gjorde mulig å legge bak seg det samiske. Fordi at ungene hadde ikke noe å spørre om heller. Ja, la oss si, nå er det ikke sikkert for eksempel Komagoen, at man hadde tenkt på det som spesielt samisk. Nå tenker du på det som det.
Men kanskje hadde det at din bestemor satt og vevde komagbein og hadde grindvev og sånne ting, og hadde gjort at du fikk grunn til å stille spørsmål til, er det her, altså er det så norsk som vi tror at det er? Men det er klart, som unge så stiller du ikke spørsmålene heller, for du tenker ikke at det er spørsmål å stille. Sånn som vi tenkte ikke at det var noe annet i det hele tatt. Det var bare alt helt av norsk. Og samiske tilhørte noen andre, og det var jo, altså da var det sånn som jeg tenker min mor. Hun så jo på det samiske, det tilhørte, altså reindrifta, innland, språket, det var det som var det. Som var det samiske. Det var ikke det de selv hadde. Det ble ikke tenkt. Hun sa i hvert fall ikke at det var det, kan gå om det var. Fordi at hun ikke tenkte på det som det de hadde som samisk, eller fordi det var om å gjøre og skjule det. Mm. Det bemerkelsesverdige som jeg har opplevd fra min hjemplass, altså min foreldregenerasjon, de snakket samisk seg imellom. Det var deres dagligtale, det gikk på samisk. Men hvis de fikk spørsmål om var de samer eller ikke? Nei, vi er jo ikke samer. Men samisk snakker man. Altså, man var opplært til at man skulle ikke være samer. Men det var på overflaten. Liksom, omslaget skulle man ikke være samisk, men innholdet var jo samisk. Altså når man tenker over sånne enkle ting, så fortell det hvor stor skade og hvor stort overtramp fornorskningen har vært. Men jeg tenker på at når staten Norge sendte misjonærer til Afrika og hvor i verden de har sendt dem, ulike stammefolk, de fikk ikke lov å reise dit før de hadde lært seg det stammespråket sånn at de kunne kommunisere med de folk. Som de skulle misjonere. Men når den samme staten sendte lærere til Finnmark, det var ikke spørsmål om de hadde lærerskole eller om de kunne samisk. De var bare å reise til Finnmark og lære finnmarking av norsk. Altså, det henger ikke på greip. Jeg hadde et arrangement en gang, og så skulle jeg finne tak i... jeg hadde fått et tips om en dame som var av sjøsamisk familie. Og så ringte jeg og lurte på om hun hadde lyst til å snakke litt med meg om det. Og sa nei, det stemmer ikke det du sier. Og nesten slang på røret for meg. Og hun ville absolutt ikke vedkjenne seg det da. Så det er jo helt klart at... Men jeg tror tida forandrer seg. Kan dere tro? Ja, ingen tvil. Absolutt. Men jeg tror også det er viktig å kjenne historien og skjønne hvorfor det har blitt sånn. For jeg husker jo når jeg begynte å forske tilbake i det samiske, altså det sinnet som kom også mot mine foreldre, som hadde skjønt oss over det her, som ikke hadde fortalt oss det her. Men så skjønner du jo, når du blir kjent med historien, så skjønner du jo hvorfor det ble sånn. Og det tror jeg er viktig også for å forsone seg med det som jeg i hvert fall opplevde at foreldrene mine gjorde noe galt i forhold til meg. Men det er jo... Fornorskningen av den var... Et maskineri. Jeg tenker også litt på det her med, som Ingar sa i sted, at det institusjonelle må være med og fremme. Og et tiltak for å styrke synliggjøring av den sjøsamiske kulturen, så ble jo Kokelv Sameforeningen stiftet i 1983, og deretter Kokelv Sjøsamiske Museum i 1991. Hvordan tenker dere at vi som museum og våres kollega kan i museene da kan synliggjøre det sjøsamiske og jobbe for å synliggjøre det innenfor våres felt? Ja, jeg tenker jo sånn at museene sin fremstilling
er jo veldig viktig for den oppvoksende generasjonen. Skolen blant annet, å invitere skoler, skoleelever til ulike sammenheng, til de ulike museene. Og da tenker jeg, i hvert fall i forhold til når man har noen utstilling på museene som synliggjør samisk tilhørighet, at det tror jeg kan være veldig, veldig vesentlig. Og ikke bare utstilling, men du kan jo godt si, da tenker jeg sånn litt levende utstilling, hvor det er noen som i tillegg til det utstilte kan bidra muntlig med å forklare hva utstillingen er, og gjerne bidra historisk. En ting er hva man ser med øyet, men når man i tillegg kan få det inn gjennom ørene, så får det en helt annen betydning. Ja. Ta flere sanser i bruk. Ja. Mm. Et museum er jo kunnskap. Det er der vi får kvalitetssikret kunnskap ut til folk. Og når vi får mer kunnskap, så får vi mindre fordommer. Mm. Det er jo det. Og så får vi også muligheter til å ha noe museum i glede. Vi kan komme hit, gå på vakre utstillinger, se på nydelig kunst, kjenne tilhørigheter til oss selv gjennom det. Museum er utrolig viktig i formidling av oss selv og av andre. Så der, jeg tror ikke vi kommer utenom at det er mye verktøy her som kan brukes. Men jeg får jo håpe at ikke vår samiske kultur blir noe som vi finner bare på museet. Kompetansesenter også her. Ja, men altså, sånne institusjoner som museum og kompetansesenter og sånt, det skal være bidrag for å ta vare på den samiske kulturen og holde liv i den samiske. Det må for all del ikke havne på museum sånn at det bare er der vi finner. Da har vi tapt. Jeg tenker jo at sånne her tilstillinger kanskje gjør at det ikke blir så skummelt. Ja, skaper arenaen, ja. Hvor du kan, ja. Også ikke bare i sånne spesielle anledninger, men også hvor du har det i museets daglige arbeid som en naturlig del. At det også hører til i de her basisutstillingene, så er det en helt selvfølgelig del. Men jeg synes jo også sånn som det her, når du kommer og ser de bildene her også, som kanskje med første øye hva ser ut, så hva er det her for dere? Men når du ser de samme bildene i en samisk kontekst, så begynner det liksom å tankene å rulle. Ja, selvfølgelig. Mm. Men jeg tror det er viktig også å sette det sånn som det her også, at du har i bilder som er, og også i andre ting da, som er første øyekast, tenker du ikke på sånn, i et samisk sammenheng. Mm. Men jeg tror absolutt også de her arenaene, å skape de arenaene, er veldig viktig. Hvor det snakkes om. Mm. Det er jo en utstilling nå på Alta Museum som du har vært med å lage. Ja. Om du skal ikke lete lenger for hvor mange tuppene stikker fram. Ja, det korte navnet. Men det er jo et uttrykk vi mange av oss kjenner til. Ja. Og det har Vanu hørt mange ganger også. Mm. Ja. Nei, men jeg vil egentlig bare si takk til dere, og takk til dere som har hørt det på, og avslutte der. Tusen takk for at dere kom.